Oslo. Og Alfred fra stortingsrepresentant fra valgkrets Sogn og Fjordane kan gjøre seg klar. Vær så god, tenn. Tusen takk. Kjære landsmøte. Stadig større deler av Norges befolkning bor i urbane områder. Og disse pilene, de peker i bare en retning. Alt tyder på at flere og flere mennesker ønsker å finne sammen og å bo sammen i byer, tettsteder og andre tettbebygde strøk. Dette er en positiv utvikling. Klimaet, miljøet, økonomien og ikke minst hvert enkelt menneske er de som tjener på at mennesker bor tettere sammen. I dag så bor faktisk det overveldende flertallet av Norges befolkning i et urbant område. Likevel er det underlig at dagens regjering er den mest byfiendtlige regjeringen Norge noensinne har hatt. Fordi etter valget i 2021 ble Norge sittende med en mørkegrå, konservativ regjering. Vi ble sittende med en regjering som konsekvent nedprioriterer kollektivtrafikken til fordel for å opprette flere fylker. Vi ble sittende med en regjering som ønsker å fortsette en straffepolitikk som tar liv. Vi ble sittende med en regjering som kutter i forskning og høyere utdanning, men oppretter flere tomme studieplasser i Nesna. I Oslo, der jeg fra, vokser en femtedel av alle barn opp i vedvarende fattigdom, men likevel så er det i Finnmark man skal ha gratis barnehage. Når nesten samtlige av Arbeiderpartiets egne ordførere kritiserer denne regjeringen, ja, da er det noe alvorlig galt. Samtidig som størstedelen av landet trygler om mer veibygging og større samferdselsprosjekter, så blir lokalbefolkningen i Oslo påtvunget motorveiutbygginger som vi ikke vil ha. Sånn som utbyggingen av E18 Vestkorridoren og nå Ring 1. Vi blir tvunget til å gjennomføre en straffepolitikk mot vår bys rusbrukere, og vi får heller ikke brukt de verktøyene vi ønsker å bruke for å kutte klimagassutslipp og motarbeide fattigdom. Sagt med andre ord, regjeringen tvinger byene i kne. Fordi, kjære landsmøte, når Venstre i løpet av de neste årene gjenvinner makten, da har landets byer lidd nok. Da blir det vårt ansvar å sørge for at norske tettsteder utvider kollektivtrafikken sin. Da blir det vårt ansvar å sørge for at gi landets byer muligheten til å kutte klimagassutslipp og motvirke levekårsutfordringer. Halvt minutt. Når Venstre vinner valget, da blir det vårt ansvar å sørge for å skape grønnere, friere og rausere byer. Takk for meg. Takk skal du ha, Tein. Da er det Alfred Bjørlo og...